Hvorfor har du flyktet med barna ut av Saudi-Arabia? Vi måtte forlate Saudi-Arabia på grunn av trusler fra militante muslimer og fra familien min og familien til Raif. Min familie anla sak for å få meg tvangsskilt fra Raif under påskudd av at han har forlatt islam. Hvis jeg ble tvangsskilt, ville jeg miste barna. Derfor måtte vi forlate Saudi-Arabia. Raif var opptatt av å delta i debatter på internett. Hva var det som engasjerte ham? Raif har alltid trodd på ytringsfrihet, at alle har rett til å uttrykke seg. Derfor etablerte han i 2006 en nettside slik at folk kan ta del i en debatt om samfunnet. Da får de i hvert fall en liten smakebit av hva ytringsfrihet er. Var han ikke redd for å få trøbbel med myndighetene? Han hadde som prinsipp i livet sitt at veien til frihet koster mye. Han visste det, var hele tiden klar over at han kunne få problemer. Hva føler du selv rundt fengslingen av Raif og dommen han har fått? Da jeg hørte den første tiltalen om frafall fra islam, som kan gi dødsstraff, følte jeg at livet ble helt tomt. Det var et fryktelig sjokk. Hva håper du for barnas fremtid, også for din egen og Raifs fremtid? Jeg håper på trygghet og en bedre fremtid for barna. Jeg håper på et hjemland for barna som respekterer medmenneskelighet og frihet. For meg er Raif, håper jeg bare på å få se ham og klemme ham. Etter det ønsker jeg ingenting mer. Er det noe du vil si til de norske ungdommene som ønsker å skrive om Raifs historie til den nye sangen til Lars Vaular? Jeg vil gjerne få lese en hilsen fra Raif til dere i Norge. Jeg vet ikke hvordan jeg skal begynne, eller hva jeg kan si. La meg fortelle dere at øynene mine ble tårevåte da kona mi, Insaf, informerte meg om hvor mye solidaritet jeg har fått i Norge. Å stå sammen med andre mennesker, uansett geografi, språk, etnisitet, hudfarge og religion, før trodde jeg det bare var en fantasi. Det som dere i Norge gjør for meg, det har lært meg at jeg ikke tidligere har kjent ekte medmenneskelighet. Tusen hjertelig takk til dere. Fra Raif Badawi, samvittighetsfange i Saudi-Arabia.